Vi har klart om en 10 minutter på sinket, så vi skal ta en spesial kvantekjøle som vi har på sinket inn til Bergen. Gjennom motring, starter vi via det og har sett på hva tid er på tid. Denne rusten for det er ut i dag, da vi ned, for den kjøles innblant fra. Så vi har 5 minutter på schedule on the video, type of my 9-1, til samkvandring. Thank you.